Nå skal vi ta og skylle ut fargen. Så jeg håper det blir veldig gitt. For ellers må jeg gå hjem med rosa hender en veldig god stund. My face is pink. Så ja. Nå har jeg prøvd det her ute også. Og jeg føler det gikk noenlunde bra. Jeg ser på lang vei at håret mitt er rosa. Men det er jo bare awesome. For da har jeg fått rosa. Endelig fått greit turt å farge håret mitt rosa. Så det blir spennende å se hvordan håret mitt ser ut når det blir tørt. Så, hejdå!